Dawa på norsk. Ni måter islam hjelper mitt ekteskap på. Nummer 1. Islam lærer meg å leve for Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sier i Koran: «Og jeg skapte ikke djinn og menneskeheten bortsett fra å tilbe meg». Koran kapittel 51, vers 56. Islam gir meg et høyere formål å leve for, annet enn bare å nyte dette verdslige livet. Dette gir ekteskapet mitt en høyere mening, og tjener gleden av Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi det å være en god ektefelle er viktig for Allah subhanahu wa ta'ala. Jeg ser ekteskapet mitt som en form for ibada eller tilbedelse av Allah subhanahu wa ta'ala. Å være muslim hjelper meg å leve etter verdiene ærlighet, respekt, vennlighet og tålmodighet, som kommer mitt ekteskap sterkt til gode. Nummer 2. Å være en god ektefelle blir høyt hillet i islam. Belønningen ved å være en god kone eller ektemann er blant de største fordelene i islam. Tenk på følgende hadith. Når en kvinne ber hennes 5 bønner, faster ramadan-måneden, vokter kroppen hennes og adlyder mannen sin, blir det sagt til henne: gå inn i paradiset fra hvilken av dørene du ønsker. Fortalt i Miskat al-Masbi 3254, bok 13, hadith 171. De troende som viser den mest perfekte troen, er de som har den beste karakteren. Og de beste av dere er de som er snillest mot sine koner og familier. Fortalt i Jamiyat Tirmidhi 2612, bok 40, hadith 7. Og Jamiyat Tirmidhi 1162, bok 12, hadith 17. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: i den seksuelle handlingen til hver av dere er det en veldedighet. Ledsagerne svarte: å Guds sendebud, når en av oss oppfyller hans seksuelle list, vil han da få belønning for det? Og han sallallahu alaihi wasallam svarte: tror du ikke at hvis han handlet ulovlig, ville han synde? Likeledes vil han bli belønnet hvis han handler på lovlig måte. Og det vil si, dere vil bli belønnet kun hvis det er med deres kone, og ikke utenom. Det Allah har lovliggjort for dere. Fortalt i Sunan Abi Dawud 1285, bok 5, hadith 36. Nummer 3. Betydningen av tålmodighet og bønn. Allah sier i Koran: og dere som har trodd, søk hjelp gjennom tålmodighet og bønn. Ja, Allah er med de tålmodige. Koran kapittel 2, vers 153. Islam lærer meg å henvende meg til Allah subhanahu wa ta'ala når jeg møter vanskeligheter i livet. Islam hjalp meg med å gjøre dua til Allah subhanahu wa ta'ala og be ham om hjelp da jeg hadde problemer i ekteskapet mitt. Islam lærer meg også å være tålmodig under mine ekteskapsvansker. Tålmodighet hjalp meg til å overleve stormen i ekteskapet mitt. Når jeg ser tilbake, skjønner jeg at mange av problemene mine i ekteskapet kom fra min misforståelse av konen min. Hvis jeg utålmodig hadde reagert på grunn av min misforståelse, kan det hende at ekteskapet mitt ikke hadde overlevd. Nummer 4. Islam lærer oss å fokusere på den neste verden, og ikke være så verdslige. Allah sier i Koran: og legg fram eksempler på denne verdens liv. Det er som regnet vann som vi sender ned fra himmelen, og jordens vegetasjon blander seg med det og blir frisk og grønn. Men senere blir det til tørre og ødelagte biter, som vinden sprer. Og Allah er i stand til å gjøre alt. Koran kapittel 18, vers 45. Allah sier i Koran: alt du har vil ende, men alt som er med Allah er evig. Og vi vil sikkert gi dem som var tålmodige sin belønning i henhold til det beste av det de pleide å gjøre. Koran kapittel 16, vers 96. Pengerelaterte problemer er de vanligste årsakene til skilsmisse. Islam lærer meg å leve enkelt og ikke basere min lykke på materielle eiendeler. Dette synet legger mindre økonomisk vekt på familien vår og hjelper oss å fokusere på det som er viktig og tilbe Allah subhanahu wa ta'ala. Også min egenverd kommer fra forholdet mitt til Allah subhanahu wa ta'ala, min taqwa, Guds bevissthet. Jeg trenger ikke å ha et perfekt ekteskap eller et perfekt liv for å ha det bra med meg selv. Så lenge jeg er på islams vei, er det nok. Nummer 5. Islam lærer at kvinner ikke trenger å tjene penger for familien. Allah sier i Koran: menn er beskyttere og vedlikeholdere av kvinner, fordi Allah har gitt den ene mer styrke enn den andre,
og fordi de støtter dem fra deres midler. Koran kapittel 4 vers 34. I løpet av ekteskapet jobbet konen min i noen år, men etter det 4. barnet vårt bestemte hun seg for å slutte jobben. Jeg er takknemlig for at islam helt klart legger det økonomiske ansvaret for familien på mannen. Å være hjemmeværende mamma har gjort det mulig for henne å være mer til stede for meg og mine barn. Å jobbe med personlige prosjekter som tilfredsstiller hjertet hennes, for eksempel å skrive. Ekteskapet vårt er også lykkeligere, og livet er mindre stressende. Men selvfølgelig, hvis hun ønsker å jobbe, så kan hun det. Det er hennes valg. Nummer 6. Islam oppfordrer oss til å være takknemlige. Allah sier i Koran, «Derfor husk meg, jeg vil huske deg. Vær takknemlig mot meg og vis meg aldri utakknemlighet.» Koran kapittel 2 vers 152. Allah sier i Koran, «Hvis du takker, vil jeg gi deg mer.» Koran kapittel 14 vers 7. Islam oppfordrer oss til å se etter det gode i hverandre og fokusere på det positive. Å føle og uttrykke takknemlighet mot hverandre gjør ekteskapet vårt sterkere og lykkeligere. Nummer 7. Islam oppmuntrer til selvrefleksjon og ydmykhet. Kritiser og vurder dere selv før dere blir kritisert og vurdert på dommens dag. Og vei ut deres gjerninger før de blir veid ut for dere. Fortalt av Umar bin al-Khattab. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, «Ingen vil gå inn i paradiset som har et atoms vekt av stolthet i sitt hjerte.» Så spurte en mann profeten om å kle seg godt. Han sa at han likte å være godt kledd, og likte at klærne og skoene hans var fine. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, «Allah er vakker og liker skjønnhet. Stolthet er å fornekte sannheten og forakte mennesker.» Fortalt i Sahih Muslim 91a, bok 1, hadith 171. Nummer 8. Skilsmisse foretrekkes ikke i islam. Blant alle de tillatte handlingene er skilsmisse den mest hatefulle av Gud. Karakter Sahih Darussalam, bok 10, hadith 3. Selv om skilsmisse ikke er haram, vil jeg ikke gjøre noe som kan mishage Allah subhanahu wa ta'ala. Å vite at Allah subhanahu wa ta'ala foretrekker at par skal være sammen, hjelper meg å være tålmodig og se etter løsninger når ekteskapet mitt blir utfordrende. Jeg vil heller ikke gi shaitan sin største glede, oppbrudd av en mann og kone. Fortalt av Jabir radiyallahu anhuma at Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam sa, Iblis setter sin trone på vann, deretter sender han agenter for å skape uenighet. Nærmere ham i rang er de som er mest beryktede i å skape uenighet. En av dem kommer og sier, «Jeg gjorde så og så.» Han sier, «Du har ikke gjort noe.» Så kommer en av dem og sier, «Jeg sparte ikke så og så til jeg sådde frøet til uenighet mellom en mann og kone.» Satan går nærmere ham og sier, «Du har gjort det bra», og omfavner ham. Fortalt i Sahih Muslim 28-13, F, bok 52, hadith 60. Nummer 9. Islam tillater skilsmisse, og konen min kan skille seg fra meg hvis hun virkelig hadde behov for det. Allah sier i Koran, hvis en kvinne har grunn til å frykte mishandling fra mannen sin, eller at han kan vende seg bort fra henne, skal det ikke være galt for de to å stille ting fredelig til rettigheter seg imellom. Det vil si å godta skilsmisse. For fred er best, og egoisme er alltid til stede i menneskers sjeler. Koran kapittel 4, vers 128. Denne høres kanskje rart ut, men bare å vite at skilsmisse er tillatt, hjelper mange til å føle seg bemyndiget og ikke fanget i ekteskapet. Islam er en rettferdig og praktisk religion, og noen ganger fungerer ikke ekteskap. Bare det å vite at man har et valg å jobbe med ekteskapet sitt eller ikke, hjelper mange til å ta et sterkere valg om å jobbe med ekteskapet sitt. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Wa akhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin.